I dalen hvor de to store elvene Eufrat og Tigris møtes, oppstod verdens første sivilisasjon, Sumer, 3000 år før Kristus. Mesopotamia, som området ble kalt, ligger i det som i dag det sydlige Irak. Sumererne oppfant både hjulet, plogen, kunstig vanning, pottemakerens dreiehjul, seilfartøy med kjøl, og var de første som bygget bygninger med buer i stein og i flere etasjer. De utviklet også et juridisk system, matematikk, astronomi og kalenderens inndeling. Deres viktigste oppfinnelse ble imidlertid gjort rundt 3000 før Kristus, skrivekunsten. Skrivekunsten er grunnlaget for alle senere store sivilisasjoner. Sumererne skrev med kileskrift ved å presse enden av et siv inn i myke leirtavler. Den sumerske kulturen hadde en enorm innvirkning for alle senere sivilisasjoner i området. Tallsystemet deres var basert på tallet 60. Selv nå er vår inndeling av tiden fortsatt basert på tallet 60. Inndelingen av en sirkel i 360 grader er også en arv fra de gamle sumererne. I kulturer som den mesopotamiske og senere den egyptiske, som oppsto rundt store elver, var vannet og elven selve hovedpulsåren til samfunnet. De årvisse oversvømmelsene var forutsetningen for jordbruket og avlinger. Når elven trakk seg tilbake, lå det igjen et fruktbart slam på breddene, som gjorde det mulig å dyrke disse områdene år etter år. Med oppfinnelsen av og byggingen av kilometer med vanningskanaler skaffet man seg enda rikere avlinger i det ellers så skrinne og tørre jordsmonnet i Midtøsten. I år hvor oversvømmelsen var liten, kunne det bety dårlige avlinger og hungersnød. I år hvor oversvømmelsen var stor, ville markene, byene og kornlagrene oversvømmes, kanalene mudres igjen og føre til katastrofe. Ødeleggende oversvømmelser var en nokså vanlig foreteelse i Mesopotamia. Elvene og vannet fikk derfor stor innvirkning på deres religiøse myter. Den langt senere bibelske syndflodfortellingen er nesten identisk med den opprinnelige sumerske syndflodmyten om den sumerske syndflodshelten Seasutra. Det er også fra Sumer de opprinnelige mytene om Adam og Eva og Edens hage med forbuden frukt skriver seg fra. Selve navnet Eden er for øvrig opprinnelig sumerske Edina og betyr slette. Tempelet kalt Siguraten i Uruk er den første trappepyramiden, bygd ca. 3000 før Kristus, og modell for blant annet de senere egyptiske pyramidene. Det sumerske riket avsluttes rundt 1700 før Kristus, da Mesopotamia ble forent og befolkningen assimilert inn under det babylonske riket. Det egyptiske riket oppsto langs den 1000 km lange Nildalen, der Nilens årlige oversvømmelser også la grunnlaget for fruktbart jordbruk. Nilen var også rikets transportvei og ferskvannskilde. Omgitt av milevis med ørken trengte ikke egypterne å bruke mye ressurser på forsvar, og vi fikk fremveksten av en av verdens største og lengstlevende sivilisasjoner. Den egyptiske sivilisasjonen ble grunnlagt rundt 3150 før Kristus av kong Menes, og en serie familiedynastier hersket uavbrutt de neste mer enn 3000 år. Egyptisk kultur blomstret og utviklet sin helt egen religion, kunst, skriftspråk, arkitektur og skikker. I perioden kalt «Det gamle riket» regnes gjerne som Egypts gullalder. Det var nå monumenter som de store pyramidene og sfinksen ble bygget. Egypterne utviklet blant annet landmåling og nye konstruksjonsteknikker, matematikk og medisin og glassteknologi. De var også de første som laget plankebygde båter og utviklet en avansert, egenartet polyteistisk religion. Egypt ble styrt som et kongerike av familiedynastier med farao som øverste kongetittel. Farao ble også ansett å være en levende gud. De fleste faraoer var menn, men det fantes også kvinnelige faraoer og dronningmødre som regjerte i sine unge sønners navn. Det 19. dynasti ble det siste, da Egypt ble invadert av perserne i 343 før Kristus, og selvstendigheten og storhetstiden var over.